Overwatch, spillet som fikk så mange kjæver til å skøte i gulvet ved annonsering, at det nesten burde hatt en offensiell verdensrekord. Ingen så for seg det at Blizzard, selskapet som står bak store rollespilltitler som Diablo og World of Warcraft, skulle komme med en shooter. Og med dette i tankene så skal jeg og Christian gå gjennom og se om de har fått det til. Det første inntrykket vi fikk av spillet, det var gjennom den traileren som ble gitt ut på BlizzCon i 2014. Det var som å se en kort Pixar-film, og de bruker sterke farger og moderne struktur til å skape en energirik verden, fylt med spissede personligheter. Vi har den mest karakteristiske Tracer, som er maskot for spillet, så å si, med en urovekkende positiv innstilling og godt humør. Winston, rettferdighetens gorilla, og så har vi Widowmaker, som ikke har følelser whatsoever, annet enn for å få draft day, og en hel haug flere. Arenen og spillet ble gitt ut, så hadde det 21 spillbare karakterer, hvor alle av de har en unik måte å spille spillet på. Så det er ganske sikkert at du finner minst en som du synes er gøy å spille. For det å ha det gøy er jo først og fremst det som er viktigst i et spill, er ikke det? Nei? Hæ? Er det? Åja. Så det er viktigere å være såpass proff at du kan delta i e-sport. Ok, ja, det er jo... Jeg skjønner jo at det er mye viktigere enn å ha det moro, for all del. Men mens vi liker at jeg er inne på e-sport da, så spillet er jo så å si bygd for det. Og det at det har så mange karakterer, det åpner for veldig mange taktiske muligheter for spillerne. Men før du kommer til det punktet, så er det viktig å kunne klare å spille spillet i det hele tatt. Spillet er veldig lett å lære seg, og fremhever viktig informasjon på en slik måte at det er lett å følge med. Etter å ha spilt i bare et par timer, så kan jeg klart si det at jeg forstår mye av hva som foregår. Det som jeg derimot ikke har fått med meg, det er banene du spiller på. Det er relativt svære baner, og det er mye ganger og veier og sånt å lære seg, så i starten så føles det veldig kaotisk sånn sett, men siden du har killcammen, så er det lett å lære av feilene dine. Du ser godt om, ok, der var jeg litt synlig for fienden, så da er det lurer å gjemme seg på en litt annen plass neste gang. Og for å holde seg i livet, så er det plassert helsepakker rundt om på banen. For mange karakterer er disse her nødvendige for å overleve i lengden. Derfor er det et par karakterer som passer veldig godt som nybegynnerkarakterer, fordi at de kan fylle på helse via egenskapene de har. Så frem til du har lært alle karta hvor de der helsepakken er plassert, så er Soldier 76 og Bastion gode karakterer å bruke. Siden jeg er forelsket i rollespill, så har jeg nok kanskje litt andre forventninger til spill generelt enn det folk som er vant til shooter-sjangeren har. Jeg føler ikke helt at personligheten til karakterene kommer frem så godt mens du spiller. Du har jo en og annen godt plassert replikk, men jeg synes ikke det er helt nok til å gi den mengden innlevelse som jeg ønsker å oppleve i et spill. Men, når det er sagt da, så gjør ikke det spillet noe dårligere sånn sett. Det er bare det at jeg sitter med den samme følelsen som jeg har gjort helt siden jeg så trailerklippet på BlizzCon. Yes! Skal Blizzard endelig lage film? Men det har jo da altså vist seg å foreløpig bare være et spill. Men vi har fått små trailerklipp og tegneserier for de enkelte karakterene, og det er tydelig at Blizzard er litt inne på samme tankene som jeg er. At et shooterspill får ikke helt fram all den personligheten som de karer der har lyst til å vise fram. Så jeg er overbevist om at vi får mer videoformat i fremtiden. Personlig så har jeg veldig lyst på en film, men jeg har også troen på at en serie vil fungere. Men nå er det nok synsing fra meg her, så da synes jeg vi kan spørre Christian. Christian? Ja? Det er din tur. Jeg synes Overwatch virker utdatert og gammeldags. Det er ting vi har sett før. Det er en arena shooter med karakterer, og karakterene er ikke spesielt dype. Du kan ikke skreddersy dem, og det er ikke noe leveling-system i det hele tatt. Men nå må jeg få spørre, hva synes du om Overwatch?
Ja vel, nå har jo jeg for så vidt snakket om det allerede, men litt sånn kort oppsummert. Jeg liker det at det er fantasibasert, det faller veldig i smak for meg som liker rollespill. Og så liker jeg det at det bruker mange sterke farger, og generelt den grafiske tegneseriestilen. Eller hva, Christian? Du er vel enig med at det ser nydelig ut? Jeg synes det ser ut som at Disney Pixar snart kommer til å kjøpe det opp. Ja vel, men jeg glemte i hvert fall å nevne karakterene da. De synes jeg i hvert fall er veldig råe. Om du spør meg, så er karakteren kanskje det verste med spillet. Hva? Har du slått det eller noe? Sånn, mer enn vanlig? Karakterene minner meg om Apple. De er pene å se på, og de har få funksjoner, og de er låst den veien de er. Hva? Sammenlignet du nettopp Overwatch med Apple? Og i tillegg til det, så er Tracer den eneste karakteren som utmerker seg, fordi hun har trange bukser. Og det vet du er sant! Nei, det er i hvert fall ikke sant. Det er mange spennende karakterer. Widowmaker for eksempel, hun har veldig spennende personlighet. Ja, riktig. Ja, men uansett, det var veldig godt å spille en shooter med ferdigheter. Kødder du? Det er jo det som suger! Jeg kan fremdeles huske at Global Agenda var mange ganger mer egenskapsbevisst og proppfylt av ferdigheter, og det kom ut for 6 hele år siden! Ja, men er det nødvendig å gjøre ting mer komplisert enn det behøver å være? Du må da være enig i at Overwatch lager en spennende og kompetitiv atmosfære. De fleste andre skytespill er så gråe og stusselige. Det er greit med noe som faktisk fungerer og skiller seg ut litt. Alex, jeg skal prøve å si dette så delikat som overhodet mulig. Du suger i skytespill. Hardt! Eneste grunn til at du får frags i Overwatch er på grunn av Soldier 76 med aimbotten hans. Enough said. Og med det så synes jeg spillet fortjener en 5 av 10. Og alle vet at 5 pluss 5 er lik 10. Sånn direkte ja. Feil da. Ja, ok da. 10 av 10 på en måte i hvert fall. Men det var våre meninger om Overwatch. Hva er det du mener om det? Legg gjerne igjen en kommentar under her, så får vi høre hva du har å si. Og så takk for at du så på videoen, og så ses vi igjen i en senere video. Ha det bra!